Hei! Hei! Haha, hei! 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 Yes, jeg heter Katrine. Jeg utdannet skuespiller, men I dag så skal jeg holde et foredrag for dere. Hva heter du? Hei, Sara. Veldig hyggelig å møte deg. Jeg heter Katrine. Sara. Det jeg ønsker meg aller mest her I livet, det å finne den perfekte samtalen. Finne den samtalen hvor du oppnår nøyaktig det du vil med de ordene du sier. Mm. Sara, når du går ut herfra I dag og har lært deg nøyaktig hvordan du kan oppnå det du vil med de ordene du sier, Hvilken situasjon kunne du tenke deg at du kunne brukt det I dag? For eksempel en sånn presentasjon som dette, nemlig noen andre som har noen ting hvor man kan oppnå det man vil med de ordene man sier. En situasjon, noen man har lyst til å overtale, kanskje. Noen? Hvis du skal på jobbintervju, for eksempel. Da det ganske smart. Mhm. Fundraising, absolutt. Helt klart. Ja, ja, ja. Helt klart. Andre ting? Nei. Men I hvert fall, så gleder jeg meg veldig til å holde foredrag for dere nå, fordi jeg skal nemlig lære dere hvordan du kan overtale folk til å gi deg penger. Hvordan folk kan overtale sjefen til å gi deg bedre lønn. Alle sånne ting. Det skal jeg lære dere. Mm. Gleder dere til det? Ja, bra. Herlig. Dere gleder dere. Jeg gleder meg. Supert! Ha det bra! Ha det. Herlig. Synes jeg merker at det passer veldig godt med sånn mikrofon på dette, for jeg tror jeg skal innføre det på når jeg holder foredrag rundt omkring. I hvert fall. Dette et eksempel på en samtale. En fullstendig samtale fra begynnelse til slutt, en kanskje litt klønte, litt konstruert samtale, men en samtale. Og det viktigste at ingen dreit seg totalt ut, I hvert fall. Sara klarte seg superbra. Dere klarte det ganske greit, dere også. Jeg, ja, sånn noglende. Og det ikke så ofte. Greia at jeg driter meg ut hele tiden når jeg snakker. Konstant. Det, altså, jeg sier feil ting på feil sted, til feil tid, til feil person på feil måte. Altså det vil ingen ende ta, jeg lover. Jeg, altså typisk, spurte venninna meg om hun var blitt gravid. Ja, hun hadde jo bare lagt på seg. Så. Og jeg kan slakte en forestilling som jeg har sett. Sant? Virkelig bare snakke masse dritt om den. Og hvem kommer bak meg? Selvfølgelig regissøren av forestillingen. Mm. Det skjer hele tiden. Det helt sinnssykt. En gang, ja, når jeg jobbet på bakeri, jeg var litt yngre, så kom plutselig Jens Stoltenberg inn og skulle kjøpe noe. Og han bare liksom setter øya I meg og har litt sånn skjeve smilet sitt og sier, ja, det noe du kan anbefale her? Og jeg bare... Bolle! Og det var bare sånn sinnssykt, det bare stoppet helt opp. Jeg vet ikke, det noen som kjenner seg igjen, eller? Det, ja. Altså, alle har jo opplevd det. Altså, ikke sant? Ordene bare stokker seg I munnen på deg, du blir helt satt ut av situasjonen. Eller omvendt, at ordene bare faller ut av munnen, totalt uten kontroll og I et tempo man ikke hadde forestilt seg. Eller at følelsene tar overhånd. At du plutselig blir ordene mye sintere enn du hadde trodd, eller mye tristere enn det man hadde sett for seg. Mm. Alle opplever det. Av og til, I større eller mindre grad. Poenget bare at jeg gjør det hele tiden. Og jeg ble altså så lei. Jeg tenkte, det kan da ikke være så sinnssykt vanskelig å holde en normal samtale. Hvor problematisk kan det være? En samtale hvor du oppnår det du vil med de ordene du sier, uten å drite deg ut, uten å si noe feil, uten å såre noen. Hvor vanskelig kan det være? Det må finnes en måte, det må finnes noen teknikker hvor man kan lære seg å kontrollere ordene, og oppnå det man vil. Så det jeg gjorde var at jeg begynte å ta opp samtaler som jeg hadde. Og så begynte jeg å analysere dem.
sånn som dere ser her, et lite eksempel. Tegner de opp for å visualisere det, liksom. Og så analyserer jeg det. Og så har jeg lest masse bøker, og halleluja, det hjelp å få. Det jo ikke den første, jeg ikke den første som tenker på det her, selvfølgelig. Det jo mange som har tenkt på det før. Meg. Og det finnes metoder, og det finnes triks. Jeg har med her noen eksempler på bøker som jeg tenkte vi skulle snakke litt om. Influence, The Psychology of Persuasion, Cialdini, han har doktorgrad i psykologi. Ganske glup kar, han vet hva han snakker om. Her har vi, og det veldig fin effekt med den mikrofonmerket, det liker jeg. Her har vi Persuasion Skills Black Book, Rintu Basu. Også ganske fiffig liten sak. Her har vi Difficult Conversations, hvordan stå i de vanskelige situasjonene i livet. Og her, sist men ikke minst, The Art of Always Being Right. Kunsten å alltid ha rett. Det jo helt fantastisk. Man kan lære seg det. Dette Schopenhauer, som har skrevet, en veldig kjent filosof. Man kan faktisk lære seg å alltid ha rett. Det jo gullboka, det jo helt fantastisk. Hæ? Det noen sak? Så, jeg kan ikke lære dere alt dette her, her og nå, i hvert fall. Men jeg har plukket ut de viktigste og de mest effektive triksene som jeg har funnet. Og de skal jeg lære dere. Dere klare for det? Bra, da begynner vi. Triks nummer én har vi jo dessverre overhodet ikke tid til. Men dere må komme og se denne forestillingen. For dette jo en forestilling. Jeg heter jo ikke Katrine, jeg heter Elisabeth Hagli-Aars. Og dette en forestilling som Imploding Fiction har laget. Øystein Ulsberg Brager har regi. Og den har allerede spilt en uke på videregående skoler, til stor suksess. Og laget for å spille på skoler, som en type skjult teaterforestilling. Der rakk jeg ikke mer.